Jo, du skal høre at det var et annet par som ønsket seg til Eversjø. Og så var Henriksen så villig å flytte dem tilbake, så her er det papiret. Ja. Ja, det ser fint ut, det. Her har man lagt seg selv, man ser. Det er bra. Ja. Ja. Velkommen tilbake. Okay. Takk for sist. Takk for sist. Amen. Ja, det blir spennende. Ja. Ja, har du tenkt noe på hva det skal bli? Nei, så jeg har jo en gutt fra før da, så det hadde vært litt gøy med en jente den gangen her. Well, I'm not betting, but a son will do. Ser det bra ut, eller? Det ser faktisk ut som om dere skal få ønsket dere så oppfylt begge to. Hva er det min? Det er både gutt og jente her. Hva? Quiz. Gratulerer. Fuck me.